Ja, treffer skuddet her. Nå vi igjen snakker om han sparker han inn i Eriksen som treffer en ult på han. Skuddet vel i trøbbel her. Ja, Eriksen plukker opp det killet, men Ornn har teleportet ned, får ulta touch. Men samtidig sitter bare Mood egentlig fast i backline. Han prøvde å være fancy, men det ikke tid for det ennå uten et fullført item. Sitt NUG litt fast da, vi snakker om avtrekkeren, og akkurat nå det i favør. Riddle igjen som plukker ned touch. Teleport kommer inn, fullført fra singleclap, men han blir smelta ned her nå. Ornn kommer i tillegg ned på kanten. Det var ikke det store hittet der, og jeg ser ut som du kan gå inn. Energy får en kjempeult på Eriksen, men Singleclap hopper inn på Achilles. Da er det allerede 1-1. Mood får reposisjonert seg, men ender opp til å dø til Tide. Kommer inn bakfra. Singleclap kommer også til å gå ned. Og flash over veggen der gjør Tide. Kommer du til å vinne 1-1 mot Go? Det gjør dere sammen, Riddle! Her kommer opp for å holde seg unna en total insekt, og Achilles gjør en god jobb med å holde Tide i livet. Skal dere klare det her da? Det er en 4-2-situasjon. Det kan vel ikke gå. Achilles i hvert fall ned. Tide går ned først, og det er en bra kollaps av NDG. Ikke av uten, men da snur de på Ko i stedet for, og Mood, og det er en kjempe skade, men det kommer en flank også fra Eriksen, og det er en ganske greit play, så de holder seg livet akkurat nå. Eriksen får killet på Energy, og de hopper videre mot Ko som, ja, det blir jo snudd på begge veier, dobbeltkill til Eriksen, mye som skjer på en gang. Mood holder deg livet her nå, de gjør det, og Ornn kommer fra siden. Og da er det en Riddle som kommer best ut av det, for de vil mest sannsynlig få killet på Eriksen. Nei, for de klarer å holde seg akkurat i livet, og da turner de tilbake igjen, og det er akkurat når de ikke får nok CC her at Riddle kanskje havner bakpå. Rudolf får killet på singleclap, for det er om Tide får killet på Eriksen, og ja, Tørt kommer også til å gå ned. Situasjonen, og Kuh ikke i nærheten heller. Men kan det her gå da? Vi ser ikke hvor mye liv Baron har, og at nå Achilles vil spise opp skuddet. Dette er super viktig. Få faktisk til Baron her, Eriksen! Eriksen plukker opp her. Hvordan går det an å tjene? Og da er follow-upen her. Ganske kommer noen veien. Skuddet kommer til å dø. Rudolf prøver seg, men det er double kill til Mood. Jager videre mot Rudolf. Det er en kjempefight. Det er nøyaktig sånn NDG skal komme tilbake. Mood med god å fortsette fighten. Singleclap også inne og gjør stor, stor skade. Det var absolutt ikke ferdig. Rudolf og Titan skal hoppe ut igjen. De hopper videre. Rudolf, du er vel du her. Tenk i. Mood oppe inn og var og plukker opp en triple kill. Og med det er det faktisk Endurance som på ett plukker opp seieren i kamp nummer én. Og etter å ha vært så langt bak, så er det sykt, sykt imponerende av etterbokene. Og se hvor fornøy! Energy blir funnet i... Nei, det er egentlig Ko som blir funnet i jungelen, men de prøver å tørne tilbake på Energy. Her kommer singleclap i tillegg da, så det er en... Ja, det er en i 3-3-3-situasjon. Eriksen plukker opp killet først på skudet. Var lav Ko, men han healer så sinnssykt mye, og de jager videre Eriksen ned på Energy. Og EQ til kan være nok å dreppe han, for at Page er oppe. Ja, Rudolf blir vel nødt til å flashe ut her, men de har vel fortsatt muligheten til å gå. De går fortsatt videre på Energy. Han dør også, Rudolf, i en kinkig situasjon her med ca. 20 HP, vil jeg tørre å påstå. Ingen minimum igjen, men Eriksen hopper rett inn, og det er dobbelt kill til han. Han plukker opp 4 kills innen kampen her på sin Irelia mid. Nei, det var ingen forskjell der. Det har touchet før. Hold seg i livet litt til, men du er vel ganske død mot Tide her, vil jeg tørre å påstå. Flasher faktisk ut og holder seg i livet. Og da skjer det en fight her nede. Ko er den som tenker, og det er en jakt i hand de vil ha. Achilles prøver å flashe ut, men vi tror for likevel. Erik plukker opp enda kill, og Mundo får lov til å plukke opp enda. Tide er også fanget ut. Prøver å bruke Blast Count til å komme seg ut, og flash i tillegg. Men her kommer Mundo Ulta. Teleport kommer inn fra siden. Ornn ulti er det. Og det vil bety at i hvert fall Tide går ned, og Achilles kjempelav i tillegg. Flasher fram, gjør singleclap og treffer skuddet. Han bruker ulten siden, men Erik plukker opp til kill, og han dasher videre for en double kill. Akkurat nå så var vel også Energy veldig, veldig trøbbel. Tanker gjør singleclap. Nei, han bare tok mye skade, det er Eriksen som tenker, men det er triple kill til han. Holdt seg akkurat i livet via Trial. Nå mister medlemmer, han har brukt opp sin kjempeult av Ornn. De går inn her, skudet ender på død, da har dere ikke flash dere heller. Han hopper rundt Eriksen, kommer til å plukke opp en, kommer til å plukke opp to. Han slås videre, kommer også til å gjøre det vanskelig for både Rudolf og Tide. Tide er kjempe, kjempe lag. Han gir for så mye skil for Eriksen, men opp til det fort. Nå er det ult brukt på Mundo. Samtidig så er jo ikke Eriksen der. Han tar tålen på siden, men Ko, han overlever for alltid! De har ikke noen Grievous Wound. Skuddet blir plukket opp av Ko. Hopper videre, gjør singleclap. Og her kommer flanken i tillegg, for Eriksen treffer alle med den ulten her! Han sprett rundt. Får ikke noen kill med det første, men Energy er i skikkelig, skikkelig trøbbel. Han kommer til å gå ned. Også dobbelt kill til Ko. Eriksen balanserer på en knivsegg igjen, og skuddet blir fanget ut. Singleclap plukker opp det. Killet sitt andre fra kampen. Andre Nexus-tårnet nede. Jeg tror ikke det er noe tvil. Jeg tror det her er NDG som skal ta seieren. Eriksen er kjempelav, og han har jo så klart overlevelse. De tar Nexusen, og NDG vinner Telenor-liga-finalen her. Fantastisk spilt! Det var helt rått. Eriksen er klare MVP for meg, altså.